Hei alle sammen. Husker du Tommy Carlsen fra Døden på Oslo S? Det sto det under et intervju som jeg så nettopp på PC-en min. Og han fortalte litt om hva han driver med i dag da. Og det var litt av hvert faktisk. Han har stort sett jobbet som skuespiller også etter at han spilte i da den første filmen om Pelle og Proffen av Ingvar Amundsens roman. Og jeg synes at han er en ganske flink skuespiller. Han er, altså jeg synes de her filmene er kjempefine filmer. Det er virkelig norske klassikere, vil jeg si. Og grunnen til at jeg akkurat velger å snakke om Tommy Carlsen, det er fordi at det var han jeg så et intervju av nå nettopp, og jeg synes at han er ganske morsom på sin egen måte, så det er, jeg synes han passer veldig godt til den rollen han gjør, og han gjør den rollen veldig bra i de filmene om Pelle og Proffen, og det er veldig fine filmer, synes jeg. Altså, det er, nå har han fått skjegg, da, og så fortalte han at han hadde jobbet på der som du så den siste delen av det intervjuet, da, på Burger King. Den der i Oslo Vester, da, den der svære det tårnet, hvis du husker det fra den på Oslo S, så han, når han sier det, han, Tommy Carlsen, da, til han som spiller, til han som spiller Årbakke, som spiller Pelle, hvis jeg ikke er helt feil, da. Hvis jeg ikke husker feil, da. Så sier han at det ser ut som at det er noe som faren din kunne ha mekket, det. Ikke sant? Og så står de rett utenfor det tårnet, det er vel 23 år etter, tror jeg, senere. Han som intervjuer nå, Tommy Carlsen, og da forteller han litt, snakker han litt om det, da, og det er litt sånn fart å tenke på, liksom, at det har gått så mange år, og hvor fort tida egentlig har gått, siden Døden på Oslo S ble spilt inn. Og jeg vil si at det som jeg synes, altså, når det gjelder Tommy Carlsen, så er det jo, de Pelle og Proffen-filmene, han er da kjent for, da, spesielt. Og så spiller han spiller også, ja, så nå er han jo også blitt kjent fra Lilyhammer. Fant jeg ut, han spilte inn den, da. Fortalte han i det intervjuet, så, og det er, jeg synes det er veldig hyggelig film å se på. Det er litt artig å liksom vite at det, sånn som jeg, når jeg er i Oslo og sånn, da, og liksom vite at det her ble Døden på Oslo S spilt inn. Det er litt sånn artig å tenke på, liksom, og sånn som det gjelder hva som har kommet nå, da. For det er vel en del ting som ikke var den gangen, som har kommet nå, da. For eksempel Platekompaniet. Jeg vet ikke om det var i 1990, ikke sant? Det er litt artig å tenke på at det her, altså, liksom, nå har Platekompaniet kommet, og liksom, her er en film som spilt inn, og liksom sånn, da. Og liksom, helt sant, og det er veldig artig å tenke på, liksom. Så det er virkelig hyggelig film, og jeg synes at Tommy Carlsen, han, ikke bare at han er en flink skuespiller, men han er liksom, ut fra det, jeg har aldri sett et intervju med han før, og han virker veldig sånn, virker veldig hyggelig, og han liksom svarer ordentlig for seg, liksom, når han blir spurt om, når han ble spurt om det intervjuet, da. Han liksom svarte på en sånn måte at man følte at han svarte på det han ble spurt om, da. Det var liksom ikke bare sånne svar bare for å ha svart, det var liksom ikke svar, det er liksom. Så jeg synes han, det var litt artig å se nå, da. Det er liksom, jeg er ikke sikker på, han sa ikke hvor gammel han er nå, da, men det er litt artig å se, liksom, flere år senere, liksom, det, å se han
flere år siden. Det litt sånn, det litt artig. Det var det jeg skulle snakke om i denne videoen. Vi snakkes.